Velkommen tilbake, hyggelig å se deg. Mitt store mål for denne serien er å bygge en stor raft som har alt vi trenger for å overleve. I episode 1 fikk vi en god start med å bygge vår første sirkel, og ikke minst vår aller første bygning, som da selvfølgelig er et fyrtårn. Og jeg klarte selvfølgelig ikke å la være. Jeg måtte på en oppdagelsesferd. Selv om vi er stranda, må det finnes noe spennende rundt raften, og det var det. I episode 2 så fant jeg en gigantisk nedeportal og en liten spennende øy som hadde masse ensomme kuer som bare ventet på å bli kidnappet. Og jeg klarte ikke å dy meg. Det kjøttet, det skal hjem, sier jeg bare. Jeg skal fortsette på mitt store mål om å utvide raften videre i episoden her, så knus den tommelknappen og abonner på kanalen, så er du klar for en jævlig rå episode. Så du skulle nesten tro at jeg var død, men det er jeg overhovedet ikke. Vi er tilbake, folkens. Tilbake på våres herlige, fantastiske raft-blokk her nå. Vi har jo selvfølgelig utvidet. Vi har en farm her. Vi har en farm her. Dere har sett min plantegning i introen av Idun. Jeg har også tatt og slått opp den her og gjort den ferdig, den svære sirkelen her. Og jeg skal gjøre nøyaktig det samme på akkurat samme side. Symmetrisk, altså vi elsker at det er symmetrisk. Kanskje i alle fall. Kanskje vi elsker det. Vi får se. Så jeg har jo egentlig et stort mål om å finne gress til de dyrene her. Altså, jeg tenkte liksom at kanskje podsold måtte være det nærmeste, men jeg hadde to mossblocks her nå. Jeg trodde at mossblock kunne liksom overføre og bli gress, men det funget overhovedet ikke. Det var en stor feil, men jeg har jævlig lyst på gress. Det har jeg. Nei, det hørtes jævlig fint. Hvorfor sier jeg sånne ting som det er? Ok, den er grei. Skal vi se, 21 stykker da. Ja, da skal vi litt stykke også da. Skal vi se her nå. Ja, det var det da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 18, 19, 20, 21. Og så langt skal vi. Er vi frekk nok til å bruke litt, skal vi se her nå. Ja, er vi frekk nok til å bruke litt rann spruce slabs, eller? Altså, det må jo gå fint her, folkens. Vi må jo gå fint. Ingen legger merke til det uansett. Der, 1, 2, 3, sånn, 1. Oi, litt for fort. Jeg klarer ikke rævlig lenge, jeg begynner å bli gammel, folkens. Jeg begynner å dra på året. Nei, faen, det stemmer, vi må jo la dere stikker nå. Og da er det, altså, jeg husker ikke på hvordan jeg laget dere der symmetriske greierne, dere fancy greierne der, altså. Altså, med en gang jeg gjør en feil der. 2, 2, 3, 4. Med en gang jeg gjør en feil, ja, da merker jeg det. Så da har det gått noen timer, jeg har stått AFK, jeg har plantet litt sugarcanes, jeg har tatt også blitt av masse kua, også utvidet her, og jeg har også satt en crafting, eller ikke crafting stasjon, var ikke det jeg skulle si, det var en enchanting stasjon, det var det jeg mente. Og hvorfor har jeg gjort det? Jo, fordi at jeg skal jo ha alt det her i gress, og det ser jævlig støkt ut, jeg må ha gress, folkens, altså det. At det høres jævlig tidlig når jeg har sett at jeg må ha gress. Åh, det høres så fyrt ut. Anyways, jeg må ha det, og da trenger jeg siltørs, for jeg kan ikke hjelpe å gå og håpe at jeg finner en enderman som har tatt med en gressblokk. Altså, hvor finner man gressblokk her? Altså, man finner ikke gressblokk. Jeg er stranda på en øde øy. Det er ikke noe gress rundt her. Hvordan skal jeg komme høyt opp i level fort? Det er selvfølgelig ved da å mine diamanter, men det tar jævlig lang tid. Jeg har allerede startet på det. Det jeg kan ta oss gjøre er å ta med obsidian her nå. Ta med litt iron, og så tar jeg og finner en flint. Skal vi se, sånn som det her. Wow. Jeg har mistet hjelmen min. Det har jeg. Vi må lage ny hjelm. Den er vanlig. Det er ikke fint. Det er ikke bra. Resource pack. Nå da. Nei, hva faen er det her for noe da? Så, hvis jeg ikke husker helt feil, så skal det være en nedportal rett borti her en plass. Der, sånn, og boom, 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 boom! Og da, kan vi gjøre sånn? Det fungerer ikke. Da er det noe rart hvis det ikke fungerer, da. Er det noe sånn crying obsidian som er, eller? Nei, der fungerer det. Wow. Ja da. Det fungerer. Ok. Jeg vet ikke på hva som skjedde, på hvorfor det fungerer der, men det fungerer. Sikkert. Ja, da var vi nede i neder da. Altså, jeg vet ikke om jeg har spawnet høyt, eller om jeg har spawnet lavt, eller på hvordan i det hele tatt jeg har spawnet her. Jeg har ingen veldig sannelse. Dette så veldig dårlig ut. Ja, her fant jeg noe et eller annet sånn gull. Det er noe forstår du ikke helt, egentlig. Men hvor langt har jeg minet meg nå? Ja da, jeg har kommet et stykke allerede. Ok. Nå hører jeg noen piglins i hvert fall. Å fy flate, nå hører jeg piglins. Nei, vet du hva? Jeg går. Oh. Ja. Det var han. Åh, det var han. Oi. Jeg gidder jo ikke moderat heller. Oi, han kommer nærme. Uff, hva greier med at han satt alle quartzene så langt opp, da? Den må jeg så jævlig høyt opp på. Åh, skjer jeg som en klatremus, liksom.
Dette var egentlig en... Oi, vi fant en fortress, så nydelig. Dette var en super-episk nederverden, egentlig. Det var dødsfett. Og... Ja da! Nydelig. Da er vel level 32 her. Som vi ser at da har vi nok til å enchante ting her. Da har vi bare kommet seg strak av en rett hjem. Wow, hva som skjer nå? Ja, får kanskje spise litt da. Jeg tror kanskje jeg har funnet en bug i Minecraft faktisk. Nei, der kommer jeg tilbake. Da tilbake. Oi. Hva som skjer? Jeg skal nok få lov til å bruke tida. Jeg tror kanskje jeg faktisk har krasjet eller ødelagt verden din på en eller annen måte. Oi, nesten ingen FPS her. Oi, nå kommer jeg tilbake her. Åh! Hva faen har skjedd? Hva i helvete? What the f***? Hva smarteste har skjedd? Ok, så da folkens, da har øyeblikket kommet. Da skal vi se om vi faktisk får tak i en siltert her nå. Det første i alle fall skjer her nå, det blir efficiency IV. Og da får vi efficiency IV, unbreaking 3, noe som er på en måte... Nja, vil ta det. Jeg vil helst ha siltert. Og der får vi ikke det her, her får vi fortune, og mister 3 da. Så får vi her, siltert, ja da! Åh! Gode gud, gode gud, den tar jeg, den tar jeg. Respekten din, respekten din, siltouch. Bane of Archibald på en øks og en siltouch. Men hvor skal vi nå? Vi skal på X 1900 og Z minus 1500. Og nå er vi mål her. Ja da, yes, endelig. Og da folkens, da kan jeg endelig ta med meg gress. Fantastisk. Altså, for flott, jeg drar aldri vært sur da. Altså, nå har jeg jobbet i så mange timer for å få tak i siltert her nå. Og ventet på at ting skal gro, og ventet på ting, at dyrene skal vokse ut, vete, sugarcane, lage en champ table, komme et nedder, og så har jeg brukt så mange jobber her nå. Og da var vi tilbake. Hva skjer med det? Og den her skal få så mye liv her. Den her skal få gress, den skal få liv i seg, det blir nydelig. Startet her. Startet der. Da var i alle fall det her fylt inn. Det er jo kjempebra. Det har kanskje begynt litt rann her nå, jeg vet ikke her. Men yes, nydelig. Det er i alle fall en start. Nå skal jeg bare vente til det her blir gress. Det tar sikkert også en time eller sånn. I don't really know. Jeg har ingen vanskelig lang tid jeg har skjedd å ta. Men som sikkert tar det dritt lang tid. Uansett. Det gir jeg blanke i. Jeg må vente. Jeg må kose meg. Jeg må gjøre et eller annet. Gå og lage middag eller sånn. Opp og bing, bare. Så er faktisk huset slått opp. Huset er ferdig, utrolig nok, men vi mangler en del, og det er selvfølgelig en av de viktigste delene. Vi må fullføre utsida, vi må ta oss og lage på en måte en liten tak over blacksmith-huset. Så jeg har craftet utrolig mange campfires, det er det som jeg skal ta oss og bruke, og så er det viktig at jeg også har med den diamond shovelen her nå. Vi kan ta oss og bruke på den, men jeg må bare skal gjøre noe. Hvis jeg gjør sånn, så gjør jeg sånn. Ok, ja, men greit, da skjer det som jeg ikke... Jeg ville det skulle skje. Envin er det kanskje greit å få opp foran på en måte selve den her utepipa da, som jeg har laget. Det ble egentlig ganske fancy, synes jeg. Veldig unik egentlig fra de andre laget, men jeg ble ganske fornøyd. Kjenner jeg ikke mer eller mindre alle til å bruke det, men sånn ble det i alle fall. Hvis jeg tar den over her, så ser det kanskje litt rart ut. Jeg har allerede en innvendig, men den kan vi kanskje ta og prøve å bruke midt på veien, kanskje. Sånn som det her. Kanskje vi bare driter også. Og den her må plutselig gjøre selvfølgelig grindstone her i stedet for. Så slår vi opp en der, og en her kanskje. Og så kjører vi på med å gjøre den. Den der. Sånn. Og så går vi innover her. Så da har jeg forstått på et lite... Skulle si tak her nå? Ja, men jeg tror det her kommer ganske greit da. Så får vi bare se om vi klarer å... Ok, det mokker jeg på toppen. Nei, ok, greit. Så det som jeg tenker på nå her nå, det er å prøve å spare egentlig så mye av det her som overhodet mulig. Sånn som det her. Det var greit. Sperre, eller ikke sperre dem inn, men på en måte fått laget noe spesielt da. Eller på en måte fått en liten innhegning på det. Genialt. Og der ble den ødelagt på den siste også. Ja, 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 ja. Gjør sånn da. Der da. Nice. Oi, oi, nei, så kom det med den der. Ja, ja.
Det går fint. Men det er helt klemt her nå. Det som vi selvfølgelig, vi kan jo ikke avslutte noe som helst der. Skal vi se at der, sånn, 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 kan du også sette den inn, tenker jeg. Så den kan jobbe litt inn. Hvordan var jeg gjorde det igjen da? Jeg må smelte dem her da. Det var sånn det var. Ok. For det er en ting som vi ikke kan ta og så fortsette uten, og det er selvfølgelig, vi må ha Iron Stance. Det er viktig, eller Armor Stance, heter ikke Iron Stance, Armor. Hvordan bruker jeg det sånn da? Der. Armor Stance. Hva heter det? Vet du som å lage? Der ja. Hva heter det? Armor Stand? Ja. Hvorfor kommer vi ikke opp her nå? Og nå skal det komme opp, ja. Ok. Jeg er bare litt nysgjerrig her nå, for jeg vet ikke om jeg har gjort det her før egentlig. Men om jeg tar en mossblokk og setter den her og bruker bone meal, så... Det funker! Jeg visste ikke det her! Eller jeg hadde jo tenkt over det, altså visste du det, men hadde jo tenkt over det i det hele tatt. Sånn, sett mossblokk der. Bone meal. Boom! Let's go, sier jeg bare. Så utover det, så får du ta også legge en tommel opp på videoen her. Ta oss gjennom den eneste gang, så du ikke glemmer det. Du får også ta oss og abonner på kanalen, og gjerne ta oss og kommentere. Fortell meg hva du synes om episoden, hva du synes om huset, hva er favoritthuset ditt som jeg noen gang har laget i Minecraft. Ta oss og kommentere, folkens. Hæ? Ta oss og gjør det. Snakk til snart igjen. Ha det.